Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Og vi svinger på seilen, for det torsdag. Velkommen til The Mouse and the Donkey, den lokale puben på hjørnet, like nede der hvor du bor. Der alle resepsjonen sitter der og koser seg. Og hva nytes i dag, gamle Kjøstheim? En Newcastle Brown og en liten tequila. Det en lort Landlords daughter står og vifter med brystene i bakbaren der og serverer. Tore, hva drikker du i dag? Jeg drikker Jägermeister og spiser pianetter. Ja, personlig så drikker jeg en pint of cider. Og ikke noe mer enn det. Skru av den musikk. Ja. Der satte vi stemninga, det var trivelig. Velkommen til radioresepsjonen, dette rettbeint underholdningsprogrammet som går fra 10 til 12 mandag til torsdag her på P3. Og du har allerede møtt Bjarte Perlkjøstheim i dag. Hei. Hei til deg. Hei igjen. Hyggelig å se deg i litt mindre bråkete omgivelser. I like måte, Steinar. Og Tore Sagen, hei til deg også. Hei til deg, Steinar. Dere er veldig svartkledd i dag. Ja, det er vi. Ja. Det er nærmest seg helg, og da har vi lyst til å bare legge alt samvittighet til side og bare feste så hardt vi kan. Ser nesten ut som dere skal ha et slags show i kveld. Nei, det kan jeg aldri tenke på. Det sånn så svartledd og synger kanskje a cappella-låter. Ja, det kunne vi gjort, det kunne vi gjort faktisk. Så stilig ut i hvert fall. Tusen hjertelig takk. Jeg kjører mer en sånn litt sånn rufsete skjorte, litt sånn. Ja, det marineblå da, så det ikke så langt unna. Nei. I dag så skal vi ha radioresepsjons jamaikanske bondeinespalte, som vi alltid har på torsdager, og jeg ser jo at folk har begynt å skjønne nå at det er, åja, det er på torsdager de har one-linere, fordi altså, i løpet av hele formiddagen i dag så har det tikket inn one-linere både på sms-tjenesten og på e-post-tjenesten. Og noen av de som har kommet inn er av ganske høy kvalitet, og det er veldig gledelig å se. Det som også er gledelig å se er at det har kommet inn mange som altså mange som har sendt inn som har funnet på one-linere selv. Det er ikke fordi vi er jo på en måte one-liner-eksperter, og vi kan se når dere har funnet det på selv, og de holder også en veldig høy kvalitet. Er det noe annet som skal skje i sendingen, Dr. Røv? Ja, helt klart. Vi skal ha radioresepsjons stavmikser, og det er jeg som mikser sammen i dag. Jeg kan jo fortelle litt om hva det går ut på. Jeg mikser sammen tre ingredienser, kjøpt her i NRK Kantina eller Byssa, altså det samme, men eller kiosken. Det er tre alternativer. Nei, det er bare Byssa, Byssa eller kiosken. Du sier Byssa populært kalt kiosken. Nei, Byssa populært kalt kantina og kiosken. Riktig. Og da skal de to andre resepsjonistene gjette hva det er man har stavmikset sammen da. Har du mikset det allerede? Ja, det er ferdig mikset, og det er blitt en grå løsning denne gangen, og det er jeg synes det er tre ingredienser som ikke hører sammen, og på den måten kan jeg si at jeg synes det er litt grann ekkelt. Okay. Hvilke tre ingredienser er det? Nå prøvde du det, Victor. Jeg prøvde meg, ja. Det, vet du hva? Jeg har lært av en politimann som jeg ble stoppet av en gang. Ja. Det er lov å prøve seg. Er det så kult? Ja, han sa det. Det er lov å prøve seg, men du ble tatt. Jeg ble tatt, Det sa vel Nokas-ranerne også, men, og det sa vel politiet til det også, men det gikk dessverre ikke denne gangen. Politiet sa også til slutt. Det har tatt. Det er tatt. Ja, det er lov å si. Det har vi tatt. Men det som er da en liten sånn spiss på den stavmiksen er jo at Steinar eller jeg blir i dag skutt med family, flerskudd. Hvis vi ikke klarer det. Det er en ny regel. En fast regel. Og det som er, det er nesten blitt det nye for den som har stavmikseren, at det er nesten mer interessant enn at man da, altså man slipper å bli skutt, er mer interessant enn selve miksen. Men det gjør jo at alle skjerper seg. Altså den som lager stavmikseren lager en ekstra vanskelig miks. Hvorfor er det en motivasjon for den som lager stavmikseren? Eller bare prøvde du å komme unna? Nei, men det er egentlig bare det at du slipper å bli skutt. Det er riktig. Men du synes det er enda mer spennende når vi på en måte, når jeg og Bjørte liksom, ah nei, vi sliter og har det vanskelig. Det er litt sånn som derfor man ikke vanner druene i vindistrikter i Italia, for man vil at druene skal kjempe seg til å bli gode og friske. Men i hvert fall, jeg merker at jeg kommer til å gjøre en ekstra innsatsdag for å klare å gjette hva som er i stavmikseren, på grunn av denne familien. Det er det vi vil oppnå. Alt det kan, altså. Alt det kan. 1987 kodord er resepsjon hvis du har en one-liner til oss eller en generell beskjed, hvis det er noe vi trenger å vite som dere, informasjon dere sitter på der ute eller du kan bruke e-posttjenesten vår rrkrøllalfa.nrk.no Radioresepsjonen. Fantastisk låt fra Genesis. Det er fra 80-tallet en gang.
Ja, det er vel noe sånt, ja. Ja, vet ikke nøyaktig årstall. Nei. 80-tallet en gang, sier vi. Land of Confusion, Genesis samfunnskritiske. Husker videoen til denne låten her? Husker du den? Ja, det husker jeg veldig godt, for det var morsomt for meg, for jeg var barn, og de var laget, det var dukker. Det var dukker, ja. Mm. Mange kjendiser, Ronald Reagan er representert der, sitter sammen med en ape, og det sier litt om hva Genesis syns om Reagan-regime. Ja, det var flere det var... statsledere som var involvert i den videoen, til og med flere som jeg ikke visste hvem var, gjerne russiske, som ikke var så kjente for meg da jeg var liten. Ja. Men så hadde du jo laget dokker også av Genesis-medlemmene. Ja, riktig. Og de så ikke så kjempebra ut, så jeg tror at de ble, at Genesis sine medlemmer fikk presset selv ironien sin til det ytterste. Ja, det gjorde det, det gjorde det. Ja, det var altså Land of Confusion da, Genesis. Ja. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene, og jeg har inntrykk av at det har vært litt slapp. Det har ikke vært så mange aktiviteter i, altså blant resepsjonistene i løpet av de siste 24. Litt stille, men jeg kan si såpass at jeg fikk med meg da slutten på den viktige fotballkampen i går kveld, mellom Chelsea og Manchester United, og jeg skal nedverdige meg til å gratulere Manchester United-tilhengerne i dag. Hvorfor det? Ja, for det er jo et lag som jeg bryr meg fint lite om. Men det er derfor jeg lurer på hvorfor du skal nedverdige. Jo, men jeg tenker at det kan være såpass storsinn at jeg kan gratulere. Ja. Du må være voksen. Jeg henger meg på den, ja. Det er hyggelig det. Jeg vet at det er sikkert av fotballfans der ute, så er sikkert de aller fleste fans av Manchester United. Tror du ikke det? Det er veldig, veldig mange. Tror du det er en tendens? Ikke hvis du slår sammen alle de andre og Manchester United. Nei, sånn er det. Men at Manchester United har fryktelig mange tilhengere der ute. Ja, det har de. Og så er det sikkert noen som liker Chelsea også. Hadde du blitt mer glad hvis Chelsea hadde vunnet? Det må jeg si ja til. Å ja, ok. Du må si ja til. Fordi du hater de mindre. Ja. Ja, rett og slett. Du har ikke noe standpunkt på det? Det var rett og slett et dilemma. Jeg har ikke noe standpunkt på det, nei. Jeg bryr meg fint litt om det. Jeg synes heller det var mer interessant å se på forbrukerinspektørene i går. Ja, jeg så litt på det også. De er så flinke nå. Ja, de har blitt flinke, men jeg synes det er veldig dunkelt i studio der nå. Før var det alltid så mye folk og trøkk og lys, men nå er det virkelig litt alene. Kanskje de burde få noen statister som kan sitte rundt der og skrive på datamaskiner, sånn som de gjorde før. Det var en statist der, skjønner du. For nå er det jo bare to programledere. Tidligere var det en 4-5-6 stykker. Såpass mange. Nå er det bare to, han litt anemisk, og hun som er litt fin. Så jeg at han sto og pratet med en sånn leder for en eller annen bedrift som hadde dritt seg ut. Eller noe riktig. Og så sitter det en litt sånn eldre dame i bakgrunnen der, og gaper og liksom følger med på. Langt 10 meter bak sitter hun og gaper og kikker på dette her. Hun er statist, hun er innleid, eller jobber hun i forbrukerinspektøren i redaksjonen? Jeg håper jo ikke at hun jobber i FBI, fordi jeg håper at hun er en sånn statist som de har gravd fram fra et gammelt hjem. Ja, men hvis det er, når det er, såpass mye å gjøre, og det er så travlt under innspilling av et sånt et stort program, sånn at hvis det er en av statistene dør i bakgrunnen, så skal det ganske mye til at de legger merke til det. Du skal se at hun var død, hun. Kanskje hun var død, ja. Men du har jobbet en del i fjernsynet, Steinar, og er det sånn at, er dette de ekte kontorene deres? Er det rekvisitter? Er det på et ordentlig forbrukerinspektørkontor? Jeg skal fortelle dere det, at det er faktisk kontoret deres. Nei. Jo, det er, altså, de har laget en kombiløsning, der de både, altså de jobber der vanlig, altså 5 dager i uka, og så spiller de den da på onsdager. Jeg tror det er faktisk noe der live også. Men er det bare de to som fortsatt jobber der, eller går de andre når det er innspilling, de som vanligvis sitter der? De tomme datamaskinene, hvem er det som sitter der? Det er jo nedskjæringer i NRK også, så kanskje de har rett og slett sluttet. Kanskje det er bare to stykker og en kameramann og en lydmann som drifter opp programmet nå. Det vet jeg ikke. Men vi, hvis altså for spesielt interesserte, så kan jeg fortelle at vi har også spilt inn en liten filmsnutt i de lokalene der. Faktisk? Ja, og dette kan du se på YouTube og søke på radioresepsjonen podcast, så finner du ut av det mer om det. Det er faktisk FBI-lokalene. Liten fun fact. Ja. Ellers, jeg gjorde ikke noe... Jeg la meg tidlig i går. Jeg byttet det til en ny mobiltelefon i går, som jeg fikk låne av en jeg kjenner veldig godt, nemlig faren min. Pappa. Kjære pappa for å låne mobilen. Det var en veldig interessant mobiltelefon, fant jeg ut, for den var bare på engelsk. Og det følte at da lærte jeg mye allerede. Fatter han elsker engelsk? Han elsker engelsk. Han setter engelsk foran norske språk. Ja, men det gjør han helt rett i, synes jeg. Ja, det er lurt. Globalisering og så videre, det er lurt. Absolutt. Kan jeg også legge til at Steinar de siste dagene har fått såpass dårlig med middag. Han spiser bare brødskiver til middag, så i går sørget vi for at vi fikk middag i Steinar. Vi spiste middag i fellesskap i går. Ja. Kylling og reis. Ja, det var i bussa. Ja. Ja. Vi skal høre, takk for at du sa det. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Det er viktig å få i sånn klimat. Vi skal høre Ida Maria, I like you so much better when you're naked. Det henger jeg meg på. Jeg liker dere mye bedre når dere er naked. Dere, eller dere. Oh, tusen takk. Tre. Ja, nå er det nok klining der ute. Ikke noe mer klining nå.
Vi kliner alltid litt når vi hører Nothing Else Matters med Metallica. Og vi har også sagt tidligere at vi klær oss nakne og demper lyset og tenner på lighterne våre. Mm. Det vanskelig nå som sommeren har kommet, for vi får ikke blendet vinduene ordentlig. Så det blir liksom litt for lyst. Man ser litt for godt hvordan man ser ut naken. Jeg ser ikke lighterne. Eller jeg ser ikke flammen. Nei, jeg ser foldene i huden din veldig godt. Tusen, tusen takk. Men slapp av, det ikke tunge kyss. Nei. Klining innebærer tunge kyss, gjør det ikke det? Ja, men det, her setter vi en grense ved tunge kyss, altså. Ja. Det var i hvert fall Metallica Nothing Else Matters, før det Ida Maria I Like You So Much Better, og så videre. Ja. Det er det med lange titler. Det kunne hett I Like, og så kunne det stått So Much Better, You So Much Better When You're Naked, i parentes. Ja. Det er vel mange jeg har gjort. Ja, mange artister gjør det. Mm. Vi skal si til dere som sender inn one-linere til oss at det er mildt sagt fantastisk. Vi får en helt hva skal jeg si, rekordmange one-linere i dag. Ja, veldig, veldig mange. Mange holder et høyt nivå. Mm. Noen er kjempedårlige, men sånn er det i et demokrati. Altså, noen er ræva, mens andre er kjempebra. Men sammenlagt så blir det balansert og fint. Men vi kommer til å ta noen av de som er elendige og dårlige, for at noen av de er litt sånn småmorsomme. Vi ser at det er noen one-liner som er på vei til å bli noe stort, og som en inspirasjon til dere som har skrevet disse elendige også, så tar vi med kanskje noen av de også. Ja, så finnes... Vi ser et potensiale. Ja, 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 og så finnes det selvfølgelig sånne her raringer, eneboliger, som kanskje bor sammen med morra si, men som er 40 år. Eneboliger? Eneboere. Eneboere, riktig. Men de bor sammen med mora da, men mora er kanskje død og vært død i 2 år, men ligger i stua fortsatt. Riktig. Som synes at de som er litt dårlige er veldig bra, og ler seg og slår seg på knærne. Og vi må ta hensyn til de også, for det er dem det fleste her i Norge. Raringer, ja. Men som vi snakket om i FBI tidligere i dag, det gjelder dere som hører på, hvis dere har en død mor eller noen søsken der hjemme, bruk de som statister. Ja, gjør det. Gjør la de sitte og gape i bakgrunnen mens du får lese opp anmelderne dine på radioen. Mm. Vi skal 1987, hva si det? 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Du kan vinne en laptop hvis du sender inn den beste anmelderen i dag. Jeg tror ikke jeg har blitt klarert. Det er ikke det, ikke belov deg på det, kjære lytter. Vi får se da. Ja. La meg være ung! Yeah, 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 yeah! Dette er radioresepsjonen. Ja, nu ska jag se ett ögonblick. Radioreceptionen på P3. Ja, hallå, det är Björte Paul. Hej, far! Det är prins Depressiv som ringer. Det svarteste fåret från Oljehorebyen. Sällskadren över alla sällskadre. Spencer som min fulle mor döpte mig för 15 år sedan. Som slår på tråden. Oh, fan. Hej, min enbarn och son. Hvorfor ringer du egentligen? Tusen takk for at du klarer å klistre på den falsk glede når jeg tar initiativet og prøver å holde kontakten med far min, fucko! Ok, jeg beklager deg, Spencer. Jeg skal prøve å være litt mer engasjert når du ringer. Hvordan går det med deg? Spiller ingen rolle, far, for nå vet jeg at du er uinteressert i hele meg og livet mitt, og om jeg er død eller levende. Det er typisk emo-problematikk, og sånne problemer vi emo må leve med til daglig. Begynner du ikke å bli litt for gammel for det emo-tullet nå, Spencer? Lykk meg anal-hold, far! Emokultur er en ekstremt viktig del av livet mitt. Jeg kommer til å ha mørke tanker, åletange klær, stødd i tungen og lilla hår til jeg blir pensjonistfar. Emo-identiteten min er det viktigste jeg har i del av farsfigur. Så når du en gang får barn skal du fortsette å høre på My Chemical Romance og skjære deg på underarmen med kniv? Jeg skal aldri ha barn, din idiot! Wake up and smell the cheese doodle! Jeg skal aldri utsette en liten barn for denne fubar verden vi lever i! Jeg skal klippe av meg sædlederne når jeg blir 18! Ja, sterilisering står faktisk øverst på ønskelista mi på 18-årsdagen, far! Det kan du notere deg først som sist! Så jeg ble ikke bestefar med det første, da? Ja. Det var godt å høre. Ellers noe som skjer, Spencer? Jo, jeg trenger litt cash, far. For Black Hole, Trixie, Koagulert, Stine, Moon og jeg skal ha fest. Og vi må kjøpe dyre blod hos slakteren. Og det er allerede på lørdag, så du må sette inn 1500 kroner på kontoen min i dag. Ja, tør jeg spør hva dere skal med dyreblod? Vi skal smøre oss inn med det og kline det inn i håret, så klart. Kan du trodde at du skulle drikke det? Jeg skal slutte å spørre. Hvis du lurer, så skal vi legge blodbomber. Fylle blodet på ballonger og kaste det på ting som vi ikke liker i samfunnet vårt. Som for eksempel bedehus, skolen og rådhuset. Jeg setter inn 700 kroner på kontoen din, det holder. Tusen takk, far. Jeg vet at jeg sier dette alt for sjeldent, far. Men du skal vite det, at jeg hater deg for alt du står for. Ja, jeg er glad i deg også, gutten min. Hils mor, da. Rager og kurs. Aldri mer i radioresepsjonen på NRK P3. Bjørte Paul Kjøstheim, Tore Sagen, Steine Sagen sitter her. Og vi er klare med den jamaikanske One Man is Malten! Au! Yeah! Shit!
Nordens jamaikanske Wavilandespalte. Oh lord, Rastafari. Vi har fått inn veldig mye bra. Jeg tror vi skal bare sette i gang med en eneste gang. Og jeg begynner, Tore begynner. Jeg snakker så mye uansett. Jeg kan ta en fra Kong Christian. Hei, Kong Christian. Selvstendig næringsdrivende innen one-liner-bransjen, sier han at han er. Hørt om jegeren som skjøt vilt rundt seg? Flink jeger, da. Flink jeger, ja. Er det min tur nå, eller er det din tur? Det er din tur. Det er min tur. Denne meldingen kommer fra Budapest. Nei. God morgen, står det her. Er det direkte fra Budapest? Direkte fra Budapest. De fra Tone, som er kreps, født i tunfiskens år. Hei, Tone. Hei. Hva er favorittpålegget til vinningsforbrytere? Pass. Nei, ikke. Hva er det pass. Pålegg? Det er... Jeg bare lærte på TV-show og så videre. Ja. Favorittpålegget til vinningsforbrytere er snyltetøy. Vi har fått inn så mange fra jenter i dag også. Det er kjempebra, jenter. Dere er bidrag på en så bra måte og balanserer programmet vårt så flott. Dette her er fra Julie, som har sendt inn en, ja, den er litt drøy, men vi tar den allikevel, siden den er fra Julie. Hva heter den tilbakestående broren til prins Valiant? Eller prins Valiant, om du vil. Ja. Nei, jeg må si pass. Må si pass, ja. Han heter prins Variant. Det er så bra, det. Ja, det er kjempebra. Da kan jeg ta en her. Det er fra broren til BD Håvard. Hvorfor kan du ikke bare bruke ditt eget navn? Jeg tror broren hans er litt av en variant, for å si det sånn. Så okay. Det er sånn å forstå. Ja. Hvorfor har polakker så store nesebor? Er det noen som vet det? Ja, hvordan er det med polakkvitser nå, bare sånn før vi går videre? Jeg vet ikke, har det noen vært med regler på det? Jeg tror det er greit så lenge de får betalt liksom minstelønn. Så tror du ikke det? Ja, det er sånn at de får tariff, ja. Ok, greit. Det er grunnen til at de har så store nesebor. De må ha noe å pelle om vinteren også! Ja, den er småsen. Jeg visste, for det første, hadde det vært typisk for den polske rase, altså polakkene, å ha store nesebor, så skulle jeg ledd godt av det. Men jeg synes ikke det er noe typisk kjennetegn for polakker. Jeg mener, jeg har sett en del polakker som har ganske store nesebor. Ja, men da synes du sikkert denne vitsen er morsommere enn det jeg gjør. Antageligvis. Ja. Ja, da kan jeg ta en her ifra Støpen. Hei, Støpen. Hva gjorde ørnen da han fikk problemer? Den hannørnen det her, ja. En hannørn? Ja. Hva gjorde hannørnen da han fikk problemer? Ja. Jeg ringte falken. Hvorfor er det hannørn? Nei, jeg vet ikke. Det står bare det. Jeg refererer kunder. Nei, for du visste altså at hva gjorde ørna da hun fikk problemer? Ja, ørna Solberg. Eller er det fordi det sto han? Ja, det sto da han fikk problemer. Ja. Da tar jeg... Sa du ørna Solberg? Solberg, sa jeg. Jeg trodde du sa Solberg, for det er feil. Ja, takk. Ørna Solberg er også feil. Det heter Erna. Vi skal ta en fra Ferje, født i 84. Hei, Ferje. Hvilken grønnsak er mest ivrig når det gjelder å sende ut betalingspåminnelser? Og der er det jo mange alternativer. Tomat er sikkert ivrige. Ja. Kanskje salathode er veldig... Ja, men det gir meg ikke den store latteren. Nei, gjør ikke det? Kohlrabi? Nei, det riktige svaret skal være... Purre! Purre to ganger, og så rett inn, altså. Ja. Jeg kan ta en fra Stian Punjaris one-liner-mekkeverksted i baksalen. Ok, hei til deg. Til deres store overraskelse, hvilket språk snakker norske hagemøbler? Er det noen som vet det? Nå går vi inn i sånn der... Røyke Potland og fantasi. Ja, ja. Og her plutselig snakker noen hagemøbler. Sånn, hallo! Nei, jeg vet ikke hva slags språk snakker norske hagemøbler. Jøsk! Jøsk, hva er det for noe? Jøsk, det er sånn jøsk. Det er blant annet et sengetøylager også, men de selger også hagemøbler og andre ting til hjemme. Jøsk, ja. Men hva er jøsk, hva er det for noe? Nei, ikke jøsk. Jeg sa jøsk. Hæ? Åja, jøsk, ja! Tysk, ja! Er det ekte latter? Ja, det er forholdsvis ekte. Ja. Jeg kan ta en neg ifra Pelle P. Hei, administrerende Pelle. Direktør og født i Pek og Jøn, one-liner kollektivets årsmelding. Jeg tror, kan jeg bare si en ting? Jeg tror folk blir så herlig fjolte i disse to timene mellom 10 og 12 som hører på oss. Alle bare, ja, nå skal jeg bare finne på det råeste. Jeg beholder litt på det rare one-liner-verkstedet, og jeg holder på det rare one-liner. Ja, men det er gøy det. Pelle P, det var morsomt. Si det en gang til hvor han er fra. Pelle P, han er administrerende direktør, født i Pek og Jøn, one-liner kollektivets årsmelding. Ja. Han sier også hei til dere og alle som hører på programmet. Her kommer vitsen. Hva er dette? Er du tilbake på nærradioen i Stavanger nå, eller? Jeg følte det litt sånn. Det er rikstekkende. Ja, vi er rikstekkende.
Ok, hvor kjøper dronning Sonja sine ukeblader? Pass. Narvesen, tenker jeg. Ja, det er nesten. Oh, ja. Hoff Narvesen. Da tar jeg en her fra Einar, født i Lemmens år. Hei, Einar. Lemmen eller Lemmen? Lemmens år, tror jeg. Okay. Lemmens, jeg vet ikke. Fjellelem, lem eller lemmen, jeg vet ikke. Hvilken fugl er den mest tunghørte? Jeg tror uglen hører veldig dårlig. Eller ser dårlig, da, kanskje. Ja, i hvert fall på dagtid. Mm, nei, da vet jeg ikke. Nei. Det er kakadue! Kan jeg ta en til? Du ble sliten, jeg. Ja, jeg ble litt sliten i kjevene, faktisk. Ja, men det gjør ikke noe. Mm. Det er vel jeg som egentlig skal ta en nå. Jeg tar en fra Øyvind fra T-Komp. Hey. Er det lure? Er det lureprogramledernavn? T-Komp på Anleinerforum? Neida. Ikke lureprogramledernavn? Nei. Hva står på gravsteinen til en hypokonder? Ja, det tror jeg egentlig er en gammel vits. Ja, det er en veldig, veldig gammel vits. Ja, så svar da. Ja. Tror du meg nå? Riktig! Tusen takk. Men den er god, den er god. Ja. Mm. Hva er det? Vi skal kanskje ta en musikalsk pause? Jeg tror vi skal ta en til, Steinar. Ok, jeg tror det altså. Ja. Den kommer fra Sandaker, Revefarm og Fisesbyggeri. Det må jeg bare innrømme min humor. Hva er det stilleste kontorrekvisita? Pen. Jeg vet det. Nei, jeg vet det. Nei, si det. Si det. Nei, jeg skal ikke si det. Selv om du, Bjørte. Det stilleste kontorrekvisita er viskelære. Det er ikke min humor, altså. Vi skal lytte til Justin Timberlake og Madonna. Madonna. Si Madonna, Tore. På en, to. Si Madonna. Du får en laptop. Du får en laptop hvis du sier det. Du hører på radioresepsjonen på P3. Det var Justin Timberlake som er Madonna. Og Tore, du har fått tilbud om å få en laptop hvis du sier Madonna, men allikevel så vil du ikke gjøre det. Jeg har akkurat fått meg en ny laptop, og den fungerer utmerket, så jeg trenger ikke noe forløp. Hva er det du har lyst på? Hva vil du ha for at du skal si Madonna? Nei, jeg kunne tenke meg en firehjulstrekker, for eksempel. Å, 4x4? Hva slags merke da? Det er ikke så viktig, bare den er stor og tøff og har... Og trekker på alle hjula. Jeg liker godt å sitte høyt. Gjør du det? Ja. Får du så lav sofa da, hvis du liker å sitte så høyt? Nei, det er et morsomt spørsmål og et gøyalt paradoks, men det skal jeg ikke bli meg ut på her i dag. Vi skal snakke mer om det da. 1987 kodeord er resepsjon hvis du har en one-liner eller et dilemma til oss. Hva er det du lo av? Jeg tenkte på i ettertid hvor morsomt det du sa var. Synes det var så gøy? Ja. Så hyggelig at vi kan sette pris på hverandres humor også. Ja. Sa jeg det? Dilemmas? Nei, ikke dilemmas. Du sa vi er så glad for at du kan sette pris på andres humor også. Hverandres humor. Ja. Og til dere, humoren til dere som sender inn til oss. Veldig bra, dere har veldig bra humor. Ja, men dere har, altså, er det noe som er bra? Vi er bare formidlere av ekstremt god humor, vi. Ja. Humorformidlere, ja. Skal vi kjøre den jingeren da? Kan vi gjøre det? Ja. Den one-lineren jeg skal ta nå, den viser at one-lineren også kan skape debatt. For det er fra fotballgeir. Hei, fotballgeir. Hei, fotballgeir. Og han skriver her, hvorfor har ikke NRK do? Det er jo litt feil, for vi vet jo at NRK har do, men dette er å sette det på spissen da. Hvorfor har ikke NRK do? Nei, det vet jeg ikke. Jo, fordi de sender all dritten rett på TV. Vi kan være selvironiske og le godt av den. Eller nett, faktisk. Eller nett. Jeg kan ta en sånn TV-aktig... Nei, jeg er ikke ferdig. Unnskyld. Hvis den skaper debatt, så... Ja, nettopp. Okay. Du må jo debattere det. Ja. Men jeg vet ikke om folk er klare for faktisk det enorme TV-tilbudet som vi har her i NRK. Jeg mener, Dagsrevyen er jo på en måte kroneksempelet på godt TV-tilbud. Ja. Dokumentarer som vises på NRK 2. Forbrukerinspektørene, barneprogrammer som går på NRK 3, NRK Super, ungdomsprogrammer. Det er et fantastisk, massivt tilbud. Men det er jo jævlig mye repriser og sånn. Man blir jo utrolig sliten av det. Men vet du hva? Er det så mye repriser? Nei, det er en del repriser, altså. Det er ikke så mye repriser. Det sendes på NRK 1, og så sendes det på NRK 3 etterpå. Ja. Men i tillegg, så hvis det er sånne gamle ting du har lyst til å se, så kan du gå inn på nrk.no, og der kan du finne... Det er lov å si det, jeg vil. Ja. Det er kjempebra. De som jobber i .no, nrk.no, de blir kjempeglade hvis du sier dette. Får jeg si det? Der kan du gå inn, og så kan du se mange av de gamle programmene når det måtte passe deg. Ja, men det er ikke, altså det er jo VG er like flinke, der kan du gå inn og se på alle avisene som har kommet til hallo, VG er ikke like flinke som NRK. Nå må vi vokse opp. Dette sier jeg ikke bare for jeg jobber i NRK. De har egen TV-stasjon, og snart kommer det egen TV-stasjon. Hva slags TV-stasjon er det? Nei, det er ikke TV-stasjon, jeg vel. Nei,
Det er en TV-stasjon. Nei. NRK har et fantastisk tilbud, og la oss ikke glemme det. Tenk litt før man skriver inn sånne, sånne utrolig sårende... Ja, også, du får valuta for penger, det er ikke tvil om. Ja, og det koster et par tusen kroner i året, men herregud... Det koster penger den tjenesten på VG også, når du skal se gamle, gamle forsider om igjen, faktisk. Det koster akkurat det samme. Og så blir man også eksponert for reklame. Det gjør man, det slipper man her i NRK stort sett. Ikke på nett, da. Nei. Fortsetter vi. Unnskyld, det var skapt debatt, og det var det Men jeg kan ta en litt sånn massemedia-liner, jeg da. Massemedia-liner? Den kommer fra Kyrre med K, One-liner workshop. Men du tenker på i motsetning til Kyrre med C, som er veldig ofte skriver. Ja. Hvilke TV-sending er mest sett blant hunder? Egentlig, for å være helt sånn, for å være litt flisespikker her, så skulle det vært hvilken radiosending blir mest hørt av hunder? Ja vel. Ok, og det, da vil du skjønne det, eller? Da vil jeg skjønne det. Jeg skjønner det, for du ser jo på min dataskjerm. Ja, det gjør du, ja. Vil du ta svaret, Tore? Det kan jeg gjøre. Dagsnytt! Og en til i samme slengen. Hvilken hund synes... Vi kunne jo gjort, laget Dagsrevyen da. Ja, det kunne vi gjort, ja. Ja. Hvilken hund synes alt var mye bedre før? Det vet jeg også, jeg. Labradoren. Gammeldagsen. Ok, da er det min tur igjen, er det ikke det? Jo. Det er fra Joar dette, 26 år, født i samuraiens tegn. Hei, Joar. Hallo, Joar. Og han kan fortelle at det begynner litt dramatisk. Det var et drap på NSB. Konduktøren er siktet da han hadde et loco-motiv. Jeg er overbevist om at den var hjemmesnekret, men den var av høy kvalitet. Ja, sånt, mange lag, altså. Mange lag, altså. Hvor mange lag da? To, i hvert fall tre lag. To lag, ja. Jeg følte det var litt sånn radioteater-liner. Ja, følte det. Eller, bring det videre, Steinar. Du er bare formidler og humor. Ja, jeg tror han fikk det med seg. Jeg lurer på om jeg skal ta en one-liner nå. Ja, gjør det. Og det er Øyvind, han er skytte, født bak lyset. Oh. Hei, vet dere hva man kaller det når et mannlig spøkelse onanerer? Nei, det har ikke vært borti. Åndedrag. Jeg tror jeg har hørt det før, faktisk. Det er litt på kanten, Lønner. Det synes jeg vi skal unne oss her denne torsdagen. Jeg synes den var innenfor. Den synes jeg Jeg kan ta en egg. Den er her egentlig gammel, men da jeg leste den, så måtte jeg begynne bare å flire litt igjen, for jeg synes den er ganske god. Så det er den vi har hørt før? Ja, kommer fra Sand i HK One-liner-byrå i Trondheim, født i Jørgen Sørlots år. Har dere hørt at Dire Straits skal gjennomstå med Chris Rea som vokalist? Det har ikke hørt. Nei, ikke de skal kalle seg Diarrhea. Fordi Mark Knopfler heter egentlig Straits til en navn. Mark Straits Knopfler, ja. Da er det kommet inn en engelsk løgner her. Ja, og det får jeg ta, som har best uttale og fikk 5 i generell engelsk på videregående. Det er fra Blade Runner, Skorpion. Hei, Blade Runner. Hei, Blade. What's the difference between a vacuum cleaner and a snowboarder? It depends on where you strap the dirt bag. For snowboarder den treffer meg, for snowboarder har jo et rykte på seg for å være drittsekker. Og jeg synes jo de stort sett er drittsekker. Nå har jeg ikke møtt så mange, men de får jeg møtt, de er drittsekker. Ja, de får jeg møtt, ja. De er så dyre klær. De er veldig dyre klær, men jeg tror de får det gratis også. Ja. Jeg skal ikke ta en til. Ta en til. En siste da. Denne kommer fra Espen Skytt. Den eneste amerikanske bilen som blir solgt i muslimske land, hvilken bil er det? Jeg har sett ganske mange amerikanske biler i muslimske land på TV. Nei, det er antageligvis så er det bare filmtriks. Jeg tror du kan ta svaret nå, Bjørte. Chevrolet Impala! Jeg tror det skal være Chevrolet Impala! Oh, det sånn skal være, ok. Det kunne vært eventuelt Chevrolet Impalachbar! Ja. For det betyr jo Gud er stor. Ja, riktig. Vi skal snart ha nyheter. Jeg tror det kan være ordentlig å få litt ordentlig, noe ordentlig radio. Formidling av nyheter i stedet for humor. Ja, var det jeg mente. Dette er Moving to New York. Det var The Wombats med en norsk i bandet. Ja, han spiller bass. Han spiller bass, ja, det stemmer det. Vi skal ikke glemme det. Du hører, kan høre på en måte at det er litt grann norsk i dette her. Ja, og du hører også bassen veldig godt i denne sangen. Så det er jo litt ekstra morsomt for oss norske at vi har en representant der ute i den store musikkverdenen. Ja, da får jeg få gåse ut. Jeg vet at den bassen ligger så høyt i produksjonen. Og så vet jeg at han er norsk i et ellers brittisk band. Det er veldig hyggelig, altså. Forhåpentligvis så er det en bass bygget av norsk tre på en norsk bassfabrikk. Ja, bassfarm, ja. Bassen er opp. Nei, ikke noe. Du prøvde det? Jeg prøvde meg, men jeg trakk meg. Det må være lov noen ganger det også. Det er dumt, du må kjøre løpet ut. Det tror jeg fungerer bedre overfor lytterne. Ja, kanskje det. Ja, det jeg skulle si var at en bass som er på en måte alet opp. Nei, bassfarm. Så en bittesmå basse først, så blir det og så blir det større, og så blir det større. Det kommer en stemmeskift også. Ja. Er det beskrivet med dere? Er det kontrabassene da som driver disse farmene, ikke sant?
Ja, det er sjefsgåsen. Sjefsgåsen, ja. Jeg tror det er mennesker. Vi runder av den der. Jeg prøvde å gi meg, men jeg fikk oppfordring om å fortsette. Da gjorde jeg det, og nå fikk jeg kritikk for det også. Så det er aldri slutt. Det blir galt nå. Det er torsdag i dag, den nye fredagen. Grunnen til det er at Filmpolitiet har vår sendetid i morgen mellom 10 og 12. Og jeg synes at du skal få med deg det også. Og ikke bli skuffet hvis du på en måte elsker Radioresepsjonen og får høre Birger Vestmo. For da kan du faktisk lære noe om film, om nye filmer, og du får også høre anmeldelser av det. Det skjer jo så mye på filmfronten og for tiden med kan og nye greier og greier, sånn at det får du med deg i morgen. Ja, gjør det. Og så kan det også være sånn, tenk deg de som tror at det er Filmpolitiet hver dag, og så blir de skuffet gang på gang på gang, helt til det er fredag. Og så får du da det. Det skjer helt sikkert. Ja, du må høre på mandag. Nei, det er ikke Filmpolitiet, det er det jævla Radioresepsjonen. Og så, ja, det skjønner jeg hva jeg mener. Jeg skjønner. Vi skal møte Superporn i time 2 av vårt program i dag. Ja, det stemmer det. Denne kvinnen som jobber på en thai-restaurant her i Oslo, så vidt jeg kan forstå. Den heter Thailandland. Det er jo kunne egentlig bare hette Thailand, for det hadde vært en morsom dobbeltbetydning. Men, ja, men det skjønte, jeg tror ikke Superporn og familien hennes skjønte det. Nei, hun er altså fra ferieparadis Phuket, opprinnelig. Hvorfor heter det ikke Phuket? Det er ikke så godt å si. Kanskje det egentlig bare er en feil, akkurat som kommer ikke på andre ting som nordmenn har sagt feil i alle år, men som nå i det siste har forandret seg. Ja, men Nike. Ja, hvordan sier man det? Nike. Er det sant det? Ja, og Longines, klokkemerket. Longines. Det har også nordmenn sagt feil i alle år. Men ikke sånn Mallorca også, eller Mallorca? Ja, riktig, Mallorca, ja. Hva heter det? Jeg vet ikke. Jeg tenkte kanskje det, hvis dere... Tenk på Menorca du nå. Oh, ja, Menorca. Ja, okay. Ja. Så men Superporn ringer stadigvæk og prøver. Hun har et sånt konsept, et bokklubb-konsept som er overført da, til Thai-restauranten sin. Ja, det er sånn at man da i utgangspunktet skal ha bestilt noe, men så må man avbestille hvis man ikke skal ha det. Altså man har et abonnement, så må man ringe, huske å ringe og si det, så kommer det på døra. Ja. Eller du må gå og hente. Jeg synes egentlig det er et genialt konsept. Jeg tror bare at jeg tror det hun har gått feil, det er at, hun har, at man må avbestille hver eneste dag. Det er veldig, veldig tungvint. Det minner meg på en, jeg husker da jeg var sånn 18-19 år, så var det en kompis av meg som var veldig ofte oppe i stry. Han var oppe i, han var en ganske lettlurte type. Er Skråplanen vi snakker om? Ja, han havna veldig på Skråplanen, han klarte seg veldig bra ettertid. Men han ville ha meg med på noe som heter en pizzapyramide. Som er litt av det samme. Altså at man altså man forplikter seg til å kjøpe kanskje 7 pizzaer i uken. Og så skal man da få 2 stykker til å kjøpe 7 pizzaer i uken, og til slutt så vil du bli en pizzakonge. Men er det sånn at du da, når du klarer å verve 2 nye pizzabrukere, så får du pizzaen deres i tillegg, så da har du Da får du penger da. Det er penger du får, ja. Men alt gikk på pizza da. Så de kjøper pizza av deg, du bare flytter pizzaen dine videre? Vet du hva? Jeg satt meg ikke, jeg sa nei med en gang, skjønner du? Jeg satt meg ikke helt godt nok. Du var så negativ i utgangspunktet. Ja, kunne vært noe det der? Ja, kunne vært noe. Ok, vi skal ta flere one-linere om bare noen få minutter. Ja, la oss si 4 minutter da. Dette er Busta Rhymes og Linkin Park. We Made It heter den. Det er veldig bra. Det er veldig bra. Vi snakkes da. Snakkes da. Dette er Radioresepsjonen. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Hvem har lyst til å begynne? Jeg har lyst til å begynne, fordi at den er litt sånn apropolarinar til det vi snakket om tidligere. Den kom, hva vi snakket om? Bass og bassfarmer og sånne ting. Ja, det er jo vi rotet oss litt ut på den. Ja, ikke sant? Ja. Denne kommer fra Poltius Pilatus, og han er mumikatt, født i Babli-rappens år. Det tar veldig mye sendetid. Ja, det tar veldig mye sendetid. Ja, det tar veldig mye sendetid også, ja. Ja, vi har det. Altså, han sier, hva skjer med en bassgitar i puberteten? Den kommer i strengeskiftet. Var ikke den ganske god? Ja, den synes jeg var fin. Ja, den var søt. Jeg håper at han har laget den selv også. Det tror jeg kanskje han har. Ja. Sånn frittstående synes jeg ikke noe var all verden, men i og med at vi har snakket om bassgitarer og bassformer tidligere. Ja, så var den gøy. Jeg kan ta en her som er fra Kots One-Liner. Kots One-Liner. Kots. Kots. Hei, Kots. Hei, Kots. To ord. Hva heter homoen som alltid er villig? Homoen, altså, som alltid er villig. Ja, jeg hørte det. Nei, jeg vet ikke. Janus! Janus, ja. Janus er også et norsk klesprodusent. De lager litt røffe klær for norsk friluftsliv, hører du ikke? Ja, litt billige. Det er for å kjøre på Bogerud tekstil, blant annet. Det er Bogerud. Ja, det er sånn tjukke genser og gode. Ja, egentlig ordentlig kvalitet. Ja. Men billig. Jeg skal ta en engelsk online her. Ja. Den er fra Jonny, og jeg er online smugler. Smuglet fra England, kanskje. Ja.
Have you heard of the woman who was so ugly that not even snipers wanted to take her out? Da er du stygg. Ja. Det er rimelig stygg. Det er sånn på 700 meter også. Bare, nei, ikke, jeg vil ikke. Oh lord. Oh lord. Eller ta den ut på byen da, som er dobbeltydningen blir. Ja, ja, det. Ja, det vi er i hvert fall ikke. Ja. Jeg tar en veldig, veldig uskyldig her, kommer fra Eirik. Hva har spøkelser i matboksen sin? Vet ikke. Pass. Bøskiver. Nei. Jeg kan ta et som hvor det er fra Spitsbergen Dyreplageri AS. Hva driver emo-kidsa i Longyearbyen med? Selskading. Oh lord. Det var fin, den likte jeg godt. Har du hørt om Legoman som følte seg klossete? Nei. Det skal ikke være mulig det. Det skal ikke være mulig. Jeg skal ta den her nå. Ja. Hørte om støvet som måtte inn på teppet? Nei. Bare som hørte om runde nå, ja. Ja, hørte om runde, ja. Det var Torkjell som hadde sendt den. Jeg hadde nesten sånn apropos line til deg, men jeg vet ikke hvor den ble av. Jeg har den, ja. Det, vet du hva? Vi har fått inn en... en spurvisliner, faktisk. Nei, jo, fått en spurvisliner fra Asbjørn Kveita Kakulukukert, født i vedskjulets år. Han skriver, en støvsuger som ikke virker, suger den! Oh lord. Det banker på døra. Se hvem det er da, Børte. Se om det er besøkt til oss. Jeg banker på her nå. Hallo? Nei, det var... Det var feil bank. Øyvind Beinlaus. Det var noen som banket på, ja. Vi må se. Ja, vi skal ikke slutte sånn. Nei. Hvem er den mest negative annen? Jeg vet ikke. Det går ikke an! Ja, jeg mistet litt puffet etter at du banket på. Det ble, ble litt skremt av det. Ja, det ble litt sånn spøkelsesaktig. Ja. Jeg tror vi snart kan runde av. Altså. Ja, en aktuell one-liner. Jeg skjønner ikke. Hva? Hvem er som vinner laptopen? Det var ikke egentlig klarert helt forhåpentlig det med laptop. Nei. Men jeg tar inn her ifra, som er laget av Olav, en aktuell one-liner i forbindelse med at en, Norge skal kjøpe nye jagerfly. Jaha. Hva kalles en svensk luftforsvarspilot? Jeg vet ikke. Jasist. Bandene også, ikke sant? Ja. Hva sa ikke finnmarkingen da kajaken han sank? Jeg vet ikke. Kano! Okay. Hva kalles den blekeste homoen? Vet ikke. Blasfemi. Ja, den er innenfor. Vi skal høre Jukke med Tourette, det er verdiløse menn i radioresepsjonen på NRK P3. Tusen takk for alle one-linerne! P3. Howl med 1975 i radioresepsjonen på NRK P3. Norsk musikk, jeg understreker det, fordi dette er så bra. Det er kjempetøft. Ja, veldig bra. Jeg er stolt av å være norsk. Ja. Det er veldig få ting som jeg er stolt av å være norsk. Det er stort sett Howl. Er det noen andre ting? Fjell? Ja, fjell. Ja. Think, elbilen. Think? Ja. Nei, det var egentlig ikke sånn. Hydro, aluminium. Statoil, Hydro. Oljen gjør meg stolt av norsk. Eller jeg er egentlig flau til å være norsk. Flau til norsk, ja. Ja, for det betyr at vi har ikke fått til noe. Nei, det er bare pumpet opp noe olje liksom. Husk på det at Howl må jobbe ekstra hardt, for de er kanskje det, noe av det vi skal leve av etter at oljen tar slutt. For eksempel musikkeksport. Skulle leve Howl? Jeg vil sagt Kaisers Orkester, jeg. Ja, skulle leve av de, ja. Er du stolt av de? Ja, stolt av de. Er du stolt av å være norsk når de, ja, okay, når de spiller, ja. Hvorfor det? Nei, for de er tøffe, de har sånn egenart og oljetønner. Ja. Viktig og egenart. Ja, det er det. Du hører på radioresepsjonen, ja, det sa vi vel. Vi skal snart høre fra Superpåen. Det er riktig, men jeg vil også presisere at det snart er tid for stavmikseren som jeg har laget. Ja. Og jeg må se hvordan blandingen ser ut. Den skiller seg ikke. Nei, men den ser ikke bra ut. Den nei, den begynner å bli gulende litt, og det tror jeg er riktig. Er det noe grønt i den? Ja, det er noe grønt i den. Må du snu deg bort hver gang du skal svare på noe om stavmikseren i dag? Jeg dumte at du hadde satt den bak. Jeg skal se. Jeg tror det er noe grønt i den. Nei, det er ikke noe grønt i den, men jeg kan godt skjønne at det blir grønt når man blander sammen. Ja, men det, er ikke det spennende da? Jo, det er kjempespennende. Veldig, veldig spennende. Vi skal høre Sheryl Crow i. Og det er den her, ja. Du heter den. Er, hun har veldig senete muskler i forhold til andre kvinner. Hun holder seg. Hun holder seg kreft også, hun. Ja, det hele. Ja, da, i tillegg til å senete muskler. Ja, så var hun sammen med han der syklisten. Armstrong, han fikk ikke ballet. Er de sammen fortsatt? Nei, jeg tror ikke det. Er det ikke det? Nei, jeg tror ikke det. Nei, men så rett etter at det ble slutt mellom de to.
boink, så hadde hun brystkreft. Fikk jeg på puppen, som det heter. Ja, rett og slett. Ja. Men nå tror jeg... På pukkelen, som det uttrykket egentlig kom fra. Ja, men så har jeg liksom transformert det inn til... Og puppene blir jo på en måte kvinnenes pukler. Ja, men da hvis de hadde gått opp ned, så, altså, sånn som i Exorcisten, når man går i bro da, så hadde det blitt pukler. Så ville det en slags pukkel. Ja. Men jeg tror jeg har det fint nå, altså. Lance eller Sheryl? Begge to, tror jeg. Mm. Jeg vil bare si at i begynnelsen av... Altså, hvis du satt musikkvideoen til den her, så er det noen penger og sånn som blir knipsa. Riktig. Husker du det? Husker. Og husker du en norsk mynt som er en av de som havner opp i gitarkofferten. Krone som havner opp i gitarkofferten. Akkurat. Ja, det, jeg føler meg stolt av det. Stolt da er jeg stolt av det. Ja. Da blir jeg stolt. Dette er Sheryl Crow, All I Wanna Do. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen, det er Steinar. Hallo, Steinar. Det er Superporn som ligner deg. Jeg ligner fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Hei, hei, Superporn. Vil du avbestille to vårluller og to satay-kylling? Ja, det vil jeg gjerne avbestille, for ellers så hadde jeg vel bestilt det. Liker du ikke vårt business-konsept som ligner på bokklubben, hvor du må avbestille i stedet for å bestille? Jo, altså, det er helt greit hvis jeg hadde meldt meg på det i utgangspunktet. Jeg liker ikke den fintlige innstillingen til innvandrere. Nei. Her prøver jeg å starte en seriøs bedrift, og så blir jeg møtt med sure mine over hele linja. Vil du eller at jeg skal si at jeg suger deg på T-banestasjonen for 200 kroner og legger ut på Facebook-siden min? Nei, det vil jeg ikke. Jeg vil at du skal lykkes i Norge Superporn, men du kan vel bare åpne en vanlig thai-restaurant? Det blir sikkert kjempepopulært. Jeg vokste opp i ferieparadiset Phuket i Thailand. For å få jobb måtte man suge kjøkkensjef, så det har blitt vane for meg. For å komme meg til Norge måtte jeg suge norsk skipper. Og for å komme inn i Norge måtte jeg suge norsk tjenestemann. Jeg vil bare bli lik, så jeg slipper å suge. Ja, jeg skjønner det, Superporn, men jeg skjønner at det er vanskelig å jobbe seg opp i et fremmed land hvor alt er nytt og hvor du ikke kan språket. Men kan du ikke bare gi det litt tid, da? Du trenger ikke å suge flere nå. Sannhet er, Steinar, at jeg er lat. Jeg liker aller best å ligge på skjesalongen min og spille PlayStation 3 og 40-tommer TV. Er det sant? Det er akkurat samme som meg, det er PlayStation 3 og sånn? Nei, det er ikke sant, men jeg hørte at du sier på radio, så jeg prøver å imponere. Ok, ja. Vil du gifte deg med meg? Nei, det vil nok ikke, Superporn. Hvorfor ikke? Jeg er god kone, men jeg lager vålule i thai-massasje, går alm i arm på Aker Brygge en varm sommerdag, eller jeg kan bare være hjemme. Du kan låse meg i kjelleren hvis du bare vil gifte deg med meg. Ja, altså, dessverre, jeg kjenner deg ikke engang. Jeg vet jo ingenting om deg. Jeg vokste opp i ferieparadis i Phuket. Jeg skiftet kjønn da jeg var 11 år, liker å lage mat. Hva sa du nå, Superporn, at du er transvestitt? Altså, du er egentlig mann? Nei, nå. Jeg har ikke vært mann på mange år. Jeg husker ikke hvordan det er å ha penis. I Thailand det er helt vanlig å bli jente eller vice versa. Det er like vanlig som skifte vindusvisker omtrent. Jeg har aldri skiftet vindusvisker, jeg, så... Det er fordi du ikke er bileier. Ja, det er sant, det. Men nå vet du mer om meg. Da kan vi gifte oss. Jeg kan suge deg i blyløpet hvis du vil. Ja, jeg vet at du har vært mann, og det er jo kanskje ikke akkurat det beste sjekketrikset jeg har hørt nå. Du flekk, Steinar. Nå oppgraderer jeg din daglig time-up-bestilling til to vårluller, to satay-kylling og tre innbakskamper i søt chili-saus. Ja, da får jeg bare avbestille uansett, da, vet du. I tillegg, Steinar, skriver jeg på Facebook at transvisit suger deg i svømmehall for 200 kroner. Ha det bra! Nei, ikke legge på Facebook! Ikke legge på Facebook! Dette er P3. Tre. Du hører på P3. Tom Hell var det. Don't let go i radioresepsjonen. Ja, ikke noe tvil om hva som skjer her. Jeg bare sier at den, apropos Tom Hell, altså, jeg må bare si at det er albumet hans. Det har jeg hørt på masse i det siste. Har du det? Ja, det er kjempefin plate, altså. Okay. Ja. Jeg fikk jo sekser overalt. Hva får den her i radioresepsjonen? Fem. Fem, ja. Fem. Det mikses og trikses, holdt jeg på å si. Det er Tore du som mikser stavmikseren i dag. Ja, det er riktig, og jeg må bare si at jeg er meget fornøyd med blandingen min og hvordan den har blitt, fordi at jeg hadde ikke trodd at den skulle bli så jevn, for det er ingredienser der som ikke skal tyde på at den skal være noe særlig jevn i utgangspunktet. Ja, ja, men det er jo det som er så fantastisk med stavmikser, at den blander alt til en jevn guffe. Det er jo det som er på en måte hemmeligheten til stavmikseren, er ikke det? Ja, det er et godt poeng det, men man blir alltid litt positivt overrasket når man bare fortsetter å blende og blende, og til slutt så blir det bare en jevn røre. Mm. Synes det ser ut som snør i dag, jeg. Ja, du har grått snør. Ja, eller, ja jeg har det på dårlige dager. Ja. Mm. Men jeg synes det er noe grønt i det, jeg. Det er noe grønt i det, men det er grågrønt, da. Ja. Da jeg hadde denne stavmikserkonferansen i Petremorgen en gang, sammen med han mesterkokken Andreas Viestad,
Ja. Så reagerte han litt på at det ikke var liksom tre råvarer, for da mente han at det skulle være enklere for han. Dette her er jo tre, det er tre produkter som er på en måte inneholder flere forskjellige råvarer. Ja, men jeg synes at da blir det litt for enkelt igjen, mener jeg da. Hvis det er en gullrot, en trøffel og et stykke kjøtt for eksempel. Akkurat trøffel hadde jeg nok ikke klart. Ja, det er litt fordi du ikke har smakt det tidligere. Har du smakt trøffler? Ikke smakt trøffler, men la oss bytte det ut med dadler da, for det har jeg smakt. Ja. Smakt dadler. Du, ikke smakt dadler? Nei, da prøver jeg aprikoser. Det har ikke smakt. Da, aprikoser så tror jeg blir klart mye lettere. Det mye mer spennende det, hvis det for eksempel er en puncherbolle oppi der og sånne ting. Ja, ja, ja. Kan det hende det er det? Kan det hende. Ikke smakt puncherbolle. Har du ikke smakt puncherbolle? Nei. Har du ikke? Eller ikke sånn skumkokos. Det er ikke skumkokos. Det er ikke skumkokos. Den er massiv og tung, den altså. Er det, ja? Ja, den er brødaktig. Da vet jeg ikke hva punchbolle er. Du vet hva? Du er en sånn, du er litt sånn særing, du. Ja, du er en konfektnovise, rett og slett. Ja. Jeg mener, er punchbolle konfekt? Jeg vil si at det er i grenseland mellom konfekt og bakevare. Mm-hmm. Ja, kake slash konfekt. Det er ikke en kake i seg selv, altså. I seg selv er det ikke en kake. Det høres ikke ut som dere helvete, hva det er. Nei, men det, jeg synes ofte at man ser punchboller i butikken som dette her. Ikke sånn jeg pleier å se punchboller. Jeg pleier å være grønn i midten, og så har sjokolade på hver ende. Mm. Plus har det kommet en ny nå, som er brun, som er mye lenger, og som ikke har sjokolade i hver ende. Ja, så, ja, ja, men det er jo de runde også, puncherbollene, de opprinnelige, som kom i tre pakk. Og det var, altså, tre puncherboller på rappen, det er alt. Oh, ja, men jeg trodde at det var sånne kokosboller også, som hadde sånn puncherbolleform. Nei, da tror jeg du surrer. Jeg surrer, ja. Du surrer som bare det. Ja, ok. Så det er beklager. Medisinen ikke virker. Nei, sikkert. Går du på medisiner? Masse. Treffende sagt. Du er en rev nå, og det er greit. Vi skal snart smake på stavmikseren. Før det skal du få høre Annie og ny singlen hennes I Know Your Girlfriend Hates Me. Nå, akkurat nå, hører du på P3. 12.000 omdreininger. 2 vertikale skjæreblader. Mayonnaise. Smør. Saus. Radioresepsjons stavmikser. Jeg glemmer å nevne dette her, men jeg må gi honnør til denne jingle, Tore, som er et fantastisk godt stykke radiohåndverk. Tusen hjertelig takk for det. Ja. Ja, vi skal egentlig bare gå ut vi. Ja, det skal vi. Og Tore, du skal snakke med lytterne hva denne stavmiksen inneholder. Jeg gruer meg til å være alene med det. Jeg synes alltid det er så pinlig. Klokka er det skal stå på seminaret. Jeg vet at man har hørt på. Ja. Ja, da skal jeg fortelle altså hva som er i stavmikseren. Jeg vil si det er tre ting som ikke på noen måte passer sammen. Jeg har aldri sett de kombinert sammen før. Sånn det. Det er altså den litt ekle osten Blå Castello. Og så har jeg hatt opp i surskill. Nå snakker jeg ikke om godteri, men om dette pålegget som man får solgt nå i kuvertbegere. Og i tillegg dundersalt, dette kraftige godteriet. Så det er altså en fra kiosken og to fra byssa. Ja! Så ja! Det er alltid flaut å føle seg latt være igjen på en synkende skute sånn på den måten. Ja, beklager det. Nå har jeg snakket, fra vår side. Nå har jeg snakket med dem. Ja, hva sa de? Det virker som de liker det. Fortell oss, er det fra byssa, og kun fra byssa, eller er det også fra kiosken? Det blir litt kjedelig for lytterne, for det sa jeg akkurat, men det er altså en fra kiosken, og to fra byssa. Mm. Og dette er tre ingredienser som ikke passer sammen. Mm. Oh, det har en veldig spesiell lukt. Ja, det har det. Jeg vil si at det er bysseproduktene som lager mesteparten av lukten. Ja, det må det jo være. Det må du, jeg må smake nå. Så ser det, du ser grått, men jeg mener bestemt at det er noe grønt inni her. Ja, det er mulig at det blir at fargekombinasjonen har gjort det litt grønt, at flere forskjellige farger har blitt en grønnaktig... Oh, shit. Hadde det vært blandet ut, så hadde det vært ganske god. Blandet ut, hvordan tenker du? Hadde det på en måte vært litt ikke så sterkt. Og ja, så du mener en konsentrert variant. Hvis du hadde blandet med vann, kunne det blitt en safttype for eksempel. Mm-hmm. Men der er noe. Jeg har fire ingredienser, skjønner du. Nei, det er for mye, da må du. Oi, nå har jeg en garantert en. Er det bysseingrediensen du har? Ja, det er det nødt til å være. Jeg tror nå kanskje, selv om man ikke skulle tro det, så er kioskingrediensen vanskeligst å ta, vil jeg tro. Ja. Eller kanskje den ene bysse. Nei, jeg er litt usikker. Det er en veldig dominerende bysseingrediens. Ja, hvis det ikke er det, så skjønner jeg ingenting. Nei, det er dumt at du ikke skjønner noen ting. Det står mye på spill her, så den som klarer færreste ingredienser blir skutt på family mode. Det er flerskuddsmodus, at du får en byge av kuler mot lårområdet. Men er det den, sa du det, eller er det den kioskingrediensen som er ganske sterk her også? Ja, den er nok, det har nok en sterkhet i seg, ja.
Jeg har nok tre svar, jeg altså. Ja, Bjørte, du er alltid litt sen. Mm. Veldig sen. Det virker som du er liksom så immari flink. Men så... Ja, det virker som du er flinkere, men det, hvis at, du, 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 du brenner så immari for konkurransen. Ja, det brenner for det. Snakk gjerne i mikrofonen. Jeg skriver akkurat nå. Jeg skrev ned en ingrediens, nå er jeg tilbake en helt nærme mikrofon. Hvor mange har du en ingrediens? Jeg har to, jeg må få en litt mer tid. Du har du fire fortsatt, eller har du? Jeg har strøket en annen, naturlig nok. Hvis jeg sier fire, det blir ikke riktig. Da. Nei, det ikke lov. Å fy, sånn, det var frykt da. Ja, okay. Dette her, vet du hva, nå kommer morsletten til å halshøgere, for dette her er ikke særlig ikke, god radio. Beklager. Da, jeg har tre. Da spør jeg deg først, jeg, Bjørte, hva er de tre ingrediensene i stavemikseren uke 8 eller noe? Laks, tyrkisk pepper og sennep. Laks, tyrkisk pepper og sennep. Mm. Steinar? Ja, jeg synes egentlig det var et veldig godt svar. Men jeg sier ketchup, aha, sill og lakrisal. Åh, oh, shit. Jeg tror du vinner. Nei, jeg tror du vinner. Det er nok en vinner. Aha. Men den andre har også gjort det ganske sterkt på en måte. De riktige ingrediensene er... Blå Castello. Ei! Ja da. Dundersalt. Og sushil. Oh! Så der er det nok tjukken som stikker av med seieren i stadion. Yeah! Fantastisk! Du, jeg har blitt så god i det siste. Ja, du har blitt steingod. Jeg var sikker på det var laks, men jeg hadde skrevet laks, og når du sa silt, ja, det er selvfølgelig. Men du hadde bare feil kategori, liksom. Ja, det var det. Og likevel brukte du så lang tid. Ja, ikke sant. Ja, det hjelper jo ikke noe, det. Nei. Da er det du altså som skal bli skutt med softgun M5-en på Family Mode i dag, og Family betyr flerskudd for de av dere som ikke har innført førstegangstjeneste. Vi skal høre en sang, og så skal Erba glede seg til Bjørte skal bli skutt. Er det Running Target også, eller? Ja, det kan det godt være. Ja! Kanskje med bind for øynene? Ja! Før det skal vi få høre Madrugada sammen med Anne Brun. Dette er en glad låt. Lift med heter den. For en duett, ja. Lift Me, Madrugada, sammen med Ane Brun. Veldig nydelig låt, synes vi. Her. Ja, kjempefint. Ja. Jeg synes ikke samarbeidet er veldig godt. Ja, altså jeg liker ikke nødvendigvis låta så godt, men samarbeidet elsker jeg. Samarbeidet setter pris på i denne låten. Det har kommet ekstremt mange henvendelser inn til oss. Steinar, vær så snill, fortell oss hva den fjerde ingrediensen var. Og det er klart mye spenning rundt det når jeg sier at jeg har en fjerde ingrediens, og så stryker jeg den, og så sier jeg ikke hva det er. Jeg kan avsløre nå. Kjære alle lyttere av Radioresepsjonen, det var sprøstekt løk. Bra, ikke tok det, for siden sånn. Kutta ut løkker i salen, liksom. Jeg vant altså hele sulamitten. Kan ikke du benytte anledningen til å takke for alle tekstmeldinger og e-poster vi har fått i dag, Tore? Jeg vil bare si tusen takk for alle innsendte e-poster og sms'er. Vi setter veldig stor pris på det. Vi leser de aller fleste også, og sitter litt utover ettermiddagen og kikker på de. Ler kanskje av noen, mens andre sukker vi av sånn, for den var litt teit, kanskje. Ja. Men alt i alt, kjempebra. Og så er det noen som har sendt inn spørsmål til oss. Jeg tror hun het et eller annet. Jeg husker ikke hva han heter, men hvor mange av vitsene som kommer inn til sms-innboksen deres, er det dere faktisk forstår? For det kan ende at man ikke skjønner noen. Og en jenta som sendte inn var blond, som hun innrømmet, og hun sa hun forsto cirka halvparten av vitsene som ble, som ble presentert på lufta. Ja, ikke flere, nei. Og jeg svarte da i en e-post til henne at vi skjønner cirka 99,7% av alle vitsene som kommer inn. Jeg mener jeg skjønner kanskje 95%. Åja, ok. Bjørte? Ja, nei, jeg kun 70 80 antageligvis, men at, ja, rundt der, men at jeg spør jo alltid Steinar og Tore hvis det er noe jeg lurer på, så er sannsynligheten stor for at de kan vitsen. Eller, jeg skjønner, liksom, hvis vi har en åpen tone, så finner vi stort sett ut av hva det handler om. Ja, og jeg skjønner, men jeg må si jeg skjønner det aller, aller meste. Men det er jo interessant å se at det er så forskjell på oss. Hva er en ting til jeg skulle si? Men kan jo si, kan vi legge til at hvis du ikke skjønner vitsen første gang du hører den, så er jo, har vi et tilbud som heter podcast, der du kan høre vitsene om igjen. Og så kanskje skjønner du de andre gang. Ja, så kan du spørre noen voksne hvis det er noen nær. Ja. Eventuelt folk som er veldig gode til å skjønne vitser. Eventuelt noen barnslige, si. Ja. Det var en ting til jeg skulle si, men jeg har glemt. Enda en ting, ja. Hva kan det ha vært, da? Ja. Var det noe om vitsene? Ja, det var noe et eller annet i forbindelse med det. At hun var blond og dum. Det handler om henne fortsatt, ja. Nei, jeg vet ikke om det handler om henne.
Hvor bodde hun henne? Nei, jeg vet ikke det heller. Nei, det var, jeg kommer ikke på det. Vi får ta det neste uke, på mandag eventuelt, når vi er tilbake. Hvis du skal laste ned podcasten vår, så kan du gå inn på nrk.no/podcast. Og dette er litt sånn sur med om dagen, så bare ta tiden til hjelp og ja. Bare nye sjekk. Systemer og så videre, er det ikke? Nye systemer og så videre, så sjekk jevnlig om podcasten har kommet ut, altså. nrk.no/podcast. Nå skal vi gjøre noe som vi aldri har gjort før. Ja. Vi skal, eller Tore skal skyte meg med family. Jeg skal være running target. I tillegg til at jeg skal ha bind for øynene. Ja. Tar... det, bruker du sjalet ditt til sjalet, det? Ja. Så jeg bare tar med kodetelefonen også. Ja. Også, det er et veldig lite studio, det skal sies. Så du må løpe da veldig mange ganger frem og tilbake i stedet for en... skyt ned på bein og ikke skyt. Og pass på ikke ha hendene så langt ned, for da treffer jeg deg hendene bare i hendene. Okay, jeg ser ingenting. Vent litt, Tore, vent litt. Ikke gjør det nå. Du må treffe med alle skuddene, er viktig. Frem og tilbake. Det var nesten så fikk dårlig samvittighet. Altså, jeg fikk dårlig samvittighet, og jeg sto her. Ja, det lønner seg å gjøre det godt i stavmikseren. Jeg skal aldri tape igjen. Hvor mange kuler var det du som traff deg, tror du? I hvert fall fire. Det tror jeg en ny rekord, altså. Og på innsiden av låret også. Det skal ikke være godt, det skal være en straff. Jeg ser når du lener deg fremover, så du ikke bruker truse heller. Det gjør det jo bare enda vondre. Bruk truse, hvertfall på torsdager, da. Det kan være lurt. Litt lang truse, ja. Vi takker for oss. Ønsker Kenneth og Torkil velkommen til Eteren etter oss. Drillpikken etter det, og så videre. Vi er tilbake igjen. På mandag så er det filmpoliti i morgen mellom 10 og 12. Jeg tror vi ligger hjemme i morgen, jeg. Ja, men det er greit. Det gjør ikke noe. Vi har ikke sending i morgen, vi. Ha det! Ha det! Ha det! Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.